De er på vei opp og frem. Captain Riggs. Captain Merchant. En gammel vane er vond å vende. Stay off the streets and out of trouble. Yeah, absolutely. Med god drahjelp fra Chris Rock. Look at this bad bitch. Check out the gun. Og Jet Li gjør Mel Gibson og Danny Glover dette til den mest fartsfylte filmen i Dødelig våpen-serien. It's beautiful. Dødelig våpen 4, torsdag 21.30 på Viasat 4.